nøyaktig like lenge, så han ble servert i nøyaktig samme temperatur. Og de fikk servert samme stykke på fisken, så ingen fikk hale, og noen fikk en tjukk bete. Alle fikk like bete. Og de satt kor for seg på kor sin plass, og fikk servert hver enkelt fisk. Og så måtte de sammenfatte alt dette selv. Og når alle hadde gitt poeng, så ble de samlet, og så gikk de gjennom poengene sammen, for å se om de hadde treffet hverandre, at de hadde noenlunde like preferanser til fisken. Og det hadde de. Den beste vant, synes jeg. Og det er en kar som har hatt jevn god fisk hele tiden, som kan kunsten. Jeg vet ikke om du har lyst til å presentere. Ja, gjerne. Gjerne det. Altså, ned til opp femteplass. Begynner der da. Er det... Og det er bedre enn første med premien, det andre for Heider. Ja, nummer fem, det var Roger Strøm Andersen, 85 poeng. Klapp da. Så var det tett i tett oppover på 91 poeng, Kirsti Skrattegard ifra Ål. Treapremier Olav Gjønne, 92 poeng, like framover. Og kommer over 90 poeng, så er det veldig bra, altså for... Det er altså 10 poeng, opp til 10 poeng for smak og lukt, og så er det konsistens. Farge, så smørevillighet og farge, 5 poeng. Så det vil da si hvis det var alt var topp i alle, så ville det bli 120 poeng, men det er jo umogelig. Vi hadde bestemt oss på forhånd at ingen kunne få 10 poeng uansett, for vi må ha noe å gå på for fremtiden. Det kan hende det dukker opp noen år. Så det kommer over 90 poeng er veldig høyt. Andre premie, Svein Inge Skulstad, 94 poeng. Og første premie på 99 poeng, klar første premie, Vidar Gjønne, 99. Ja da, Vidar, da skal du gjøre som du har gjort to ganger før. Denne mannen her er nå trippel Hallingdalsmester i rakafisk. Det er stor glede og ære å gi deg fjøl nummer 3, bok nummer 1, kanskje. I hvert fall Hallingtapas-boki til Hallingkost. Gratulerer så mye og stor applaus til Vidar Gjønne. Jeg tror først og fremst at vi må prate litt, fordi at du din luring, du kommer susans litt... Tett inn på klukkerslettet for levering. Driver du og pleier denne fisken din så mye at du nesten så vidt bare rekker å levere? Ikke det som er årsaken, men jeg har en kjøreveg før jeg kommer til hjemme. Så det er ikke så årsaken, men i år så var jeg ganske tidlig ute. Det var 10 over 5, tror jeg. Ja, jeg var flink i år. Det var ikke så veldig sent i år. Men hva er hemmeligheten? Det er mange nye her som ikke har hørt deg si noe om hemmeligheten før, men noe på innblikk i hva er det som gjør at du får 99 poeng nå, og er liksom en tydelig og klar vinner, og du har charmet 3 kvinner, inklusive en åling? Nei, du, jeg tror ikke det er så godt å si. Han vet ikke hvordan andre gjør det. Men jeg har jo oppskrift som følge, og det har gitt frisk i mange år. Og Stella Scott. Som er kunstner. Må jeg få spørre om hvor fisken kommer ifra? Ja, fisken kommer ifra et vann i Parlangevidda. Ikke så langt ifra Tuasetter som mange kjenner. Og det vannet det heter Vibuang. Og der har vi fisket mange år. Jeg ønsker deg en god lurlaks kveld hjemme på Geilo. Og så må du bli tikkert billettet til å ta Hallingdølen og andre. Så hvis du nå kommer hit, og så vrir du skalla liksom og står litt med dommerne der, så kan de fotografere og kose med det alle som vil. Dette er rakafiskvinneren 2009, Vidar Gjønne!